Nå har jeg startet med noe de kaller for runstreaks. Eller runstreak er det vel. Og det er noe så enkelt som at man skal løpe hver dag. Trenger ikke å løpe så langt. Minimumdistansen er 1 mile for å få en godkjent løpetur. Det vil si 1,67 kilometer. Så det er jo ikke rare greiene. 10 minutter, 12 minutter. Så kan man jo løpe lenger da, hvis man ønsker det. Poenget er bare at man løper hver eneste dag. 7 dager i uka. Hver måned, hele året. Jeg har ikke løpt et helt år ennå. Jeg har min runstreak, den startet 1. januar. Men dette er veldig moro altså, for da er en fin måte å løpe på. Du kan løpe 7 dager i uka, men du trener jo ikke 7 dager i uka. Du har kanskje 2 eller 3 eller 4, alt etter veldig korte løpeturer, bare for å holde beina i gang. Så har du disse 3-4 andre øktene som er litt mer trening da, litt lengre. Og så vet ikke jeg helt hva mer jeg skal si, annet enn at dette er en ny og spennende greie for meg, som jeg synes er veldig gøy og som jeg har blitt veldig hektet på. Og det er en veldig kjekk måte å holde beina i gang på. Så for dere som skulle være interessert i sånt, så er det bare å søke seg opp på runstreak.no eller .com. Det finnes en egen podd som inspirerte meg. Den heter Runstreak-podden, tror jeg. Sjekk ut den. Så har jeg ikke så mye mer å si for denne gang, annet enn at jeg gleder meg veldig, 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 veldig mye til Østmarka Backyard Ultra, som er neste helg. Så den ser jeg frem til. Jeg kommer helt sikkert til å vlogge litt ifra den også. Til neste gang, ha det bra!